Dette her er ikke bare julaften. Dette her er bare helt gull. Den kreative snekkeren Jens Nilsen var også finalist i 2021 og holder fortsatt til på gården i Horten. Men siden sist har han blant annet fått inn et stort og spennende prosjekt hos en tidligere olympisk mester som hyller følelsene i håndverket hans. Her er du full sving, se her. Ja da. Nå skal jeg lage en litt sånn rustikk, veldig røft badrumsinnredning. Bare legger den oppe her da, vet du. Så skal jeg gjøre over hele da, for å få den rustikke og den ujevne flaten. Her borte da, så har jeg jo i grunnen det stikk motsatte. Her er det jo et bordbein som skal den kunde med hyttebord. Og her er det viktig da, å få en glatt og fin finish på den. Der borte så er det litt sånn røff finish, så da må jeg inn i sånn annen modus da. Mens her så er det da den fine, så jeg veksler jo frem og tilbake. Men selvfølgelig, røffe ting, det er gøy, for da kan du herje litt på frie tøyler. Og så er det bare å få det opp på veggen. Da blir det smykke. Fem hyggelige presenteres av Volkswagen og Vyrt. Bare 40 sandpapir som er det groveste, eller 400 sandpapir som er det fineste? 400 for å få en fin finish. Eik eller alm? Alm. Det er mørkere, og det er veldig fin struktur. Kun snakke med kunder, eller kun snakke med kollegaer? Kun snakke med kunder. Yorkshire Terrier eller Leonberger? Jeg må si Yorkshire Terrier, for det... Jeg har en der, på armen. Roing eller seiling? Roing. Jeg har jo en god kunde rett bort i gata her, legenden Olav Tufte. Så det eneste jeg ikke har laget på han, tror jeg, det er vel kanskje en robot. Så ja, hvem vet. Nå er vi jo på Tufte gård. I hagen så har jeg laget uteplassen fra materialet fra gården her, som de gjerne vil bruke. Jens er veldig riktig mann for Tufte gård, men ikke minst for andre mennesker som har lyst på noe som er litt annerledes og litt mer følelse i håndverket, så er Jens helt eksepsjonelt bra. Bak huset, der er det altså leveggen og rekkeverk der de har jacuzzi og en sånn, vi kaller det for kaoshylle. For det er en hylle på veggen som er i bare hulter og bulter og skjev på det som er, men det tar seg veldig godt ut da. Dette her er ikke bare julaften. Dette her er bare helt gull av treverk som er kappa i skogen her på Tufte gård. Og det er jo mer lokalt treverk, det får du ikke. Så her ligger det og tørker i sol og vær og vind, og sprekker opp og blir skikkelig Yeswood treverk. Så dette her bare gleder jeg meg til å få begynt på. Jeg vil jo si det er like spennende som i fjor. Håper jeg tar steget et hakk videre. Det hadde vært veldig gøy, men uansett, det er jo bare en ære av å bli nominert så mange ganger som jeg ble, og få de stemmene jeg har fått. Så jeg er takknemlig for det.